heiti Sunna Kjærbo, og jeg vil arbeide som sølefolk i Telebunia Tvørøyre i 8 år. Da jeg søkte arbeidet til Fyrja Tele, helt at det virker som en godt og spennende arbeidsplass. Og det det så sannelig. Det som dem godt ved sin arbeid at det fjølbrøyt, ungdom dyr lykke, og å grave gode starsfellager som alt til reier ved en hjelpende hånd om det turver at du. I min arbeid har det trykning for meg at hver eneste hund føler at han får en god tjeneste. Velkommen i Telebuna at Tvørøyre.